Ja, jeg har fått lov å oppleve store ting med Jesus. Og jeg kan bevitne med mitt liv at han finnes. Han lever. Amen. Og han hører oss. Og han bryr seg om oss. Og jeg har fått lov å erfare det med mitt liv, at han bryr seg om meg. Han har frelst meg, og jeg vet at det hadde ikke vært for Jesus, så hadde ikke jeg, vet ikke om jeg hadde vært på denne jorda, rett og slett. Jeg har fått oppleve tøffe ting i mitt liv, jeg også, som mange av oss har. Og jeg vet at Gud er trofast. Jeg vet at han helbreder, for jeg får lov å erfare det. Jeg fikk en sykdom som ingen lege kunne gjøre noe med. Eller forgiftning. Jeg hadde rett og slett tungmetallforgiftning i kroppen min, og var veldig syk. Og legene kunne ikke gjøre noen ting for meg. Hadde ikke vært for at Jesus helbredet meg, så kunne ikke jeg stått her i dag. Jeg hadde ligget i senga ennå, ja. Uten framtid, uten noe håp. Så jeg vet at Gud er stor. Gud er mektig. Amen. Og han kan gjøre rare ting. Vet du hvordan han helbredet meg? Han ba meg om å gjøre noe jeg ikke kunne. Og noen ganger så må han gjøre det. Han må ta oss ut av hele tankegangen vår. Vet du hva? Jeg hadde ligget i senga i fire år, over fire år, og jeg hadde god tid på å tenke hvordan jeg skulle bli helbredet. Jeg hadde fantasert om det igjen og igjen, og jeg hadde tro på det av hele mitt hjerte. Men vet du, når Gud helbredet meg, det ble ikke sånn som jeg tenkte i det hele tatt. Ikke en plass. Og jeg hadde sett for meg, vet du, at store helbredelsespredikanter skal komme og legge hendene på meg, og jeg skal bli homotant helbredet, og jeg skal løpe rundt, og jeg skal være prise Gud, og jeg skal løpe ut i misjonsmark og rett etterpå, og jeg så for meg hele greiene. Men vet du hva? Jesus kom til meg, og så sa han, Eli, jeg vil du skal stole på meg, og gå ut på gata og be for syke. Du kan tenke deg, det er jo et sprø beskjed å få når du ligger der syk selv. Og jeg ikke hadde gjort det der før. Ikke var jeg vant med det. Det var noe helt nytt for meg. Ikke var jeg frimodig av meg i min egen vel og meg. Jeg er ikke frimodig type i det hele tatt. Altså, Gud måtte virkelig shake hele meg. Bare for at jeg kan stå her og preke for dere, så Gud shaket hele meg. Altså, Gud er virkelig. Han kan gjøre hva som helst gjennom hvem som helst. Som bare sier ja til ham. Og vet du at jeg hadde fått lov å oppleve Jesus som mektig da? Jeg hadde fått lov å se ham. Så jeg visste at Jesus, han er mektig til å gjøre det som han sier. Så hvis han sier jeg skal gå ut på gata og be for syke, det fantes ikke noe i meg lenger som ville si nei, fordi jeg visste at han kan gjøre hva som helst. Jeg vet at han finnes, og jeg vet at han elsker meg, og jeg vet at han har kontroll, jeg vet at han bryr seg. Og jeg elsket han, så jeg ville ikke si nei. Så jeg adlød han. Og når jeg gikk ut og bare sa ja til han, så kom Guds kraft på meg, fra topp til tå, og jeg ble momentant helbredet. Men jeg ble helbredet før jeg begynte helt å be for noen syke. Tenk på det. Men jeg måtte ta et trosteg og gjøre noe som ikke jeg naturlig kunne gjøre i det hele tatt i meg selv. Og noen ganger så er det sånn Gud utfordrer oss for å bli helbredet, det er for å gjøre noe vi ikke kunne gjort i oss selv. Og det var sånn Gud kickstartet meg i denne tjenesten jeg har nå. Tenk på det, det var min start. Bare hiv meg ut på gata. Så det er sånn jeg rett og slett startet. Og jeg fikk lov å se Gud virke så sterkt ut på gata. Så mange ble helbredet, så mange ble møtt av Gud. Og Guds frimodighet kom på meg. Jeg hadde jo ingenting frimodighet i meg selv, jeg. Men Guds frimodighet kom på meg så sterkt. At jeg visste at hvis jeg gikk til den farligste på denne planeten her, sånn, jeg hadde lyst til å gå til den som var den mest crazy av alle. Og jeg visste at hvis jeg bare fikk en sjanse, så ville en person bli frelst og fri, og jeg hadde så frimodighet, du aner ikke, og det kom ikke fra meg. Og jeg bare dro overalt, og var null frykt i meg. Men så har jeg vet at, jeg lever jo ikke sånn hver dag fra med den dagen og helt til nå, så har ikke det vært sånn. Jeg har kommet tilbake til mitt eget igjen, og kjent på utfordringer, og kjent at jeg må deale med kjøttet mitt, jeg også. Og må velge å la meg fylle opp igjen. Jeg må velge å tiltrenge tid med Gud, og la meg fylle av ånden. Men jeg vet forskjellen med når jeg står i meg, og når jeg står med den hellige ånd. Det er natt og dag. I hvert fall for en som meg, det skal jeg love deg. Så Gud er god. Han har fått lov å gjøre store ting i mitt liv. Og jeg skal si at det er et mirakel dere ser på akkurat nå. Det er et mirakel. Jeg kunne vært død. Jeg hadde aldri stått her hvis ikke jeg hadde gitt mitt liv til Gud. Jeg hadde jo ikke stått her. Jeg er
den typen I det hele tatt. Jeg hadde aldri kalt meg selv til dette, for å si det sånn. Jeg tror ikke det de som kjente meg liksom, før jeg startet med dette, de hadde aldri pekt på meg og liksom tenkt at det var mitt kall. Og det, ja, det bare så vi liksom, det lå I kort av ferie. Nei, det gjorde ikke det. Jeg sier at det, Gud, han kan overraske. Og han har så mye for oss. Og så trenger du bare, for det sånn med en gang du bare bestemmer deg for å gå all in for Jesus, så skal du stå på denne plattformen. Nei, vi har forskjellige kall, vi har forskjellige tjenester. Og Gud vet akkurat hva du kalt til, hva du skal gjøre. Og det må vi tenke, for det, det mange som tenker det, at nei, hvis jeg bare gir alt til Jesus, liksom, så ender jeg opp som Elin, og det vil jeg ikke! Eller nei, da sender han meg til Afrika og et eller annet land jeg ikke vil til. Nei, jeg skal ta det helt med ro. Jeg skal love at det Gud kaller deg til, det vil du elske. Og selv om ikke jeg kunne se på meg det jeg gjør, så elsker jeg jo dette. Jeg visste bare ikke om det. Men dette jo meg. Dette jo mitt kall. Jeg elsker kallet mitt. Og sånn det jo det Gud har for hver enkelt. Det vil vi elske. Amen. Amen. Dette var ikke det jeg skulle tale om. Dette var introduksjonen. Det bra. Ja. Så vi skal ta så slå opp et bibelvers. Som står I Galaterne 2:20. Dette verset her, det leste jeg på min dåpsdag, faktisk. Så skal dere høre det, og der står det. Galaterne 2:20. Jeg blitt korsfestet med Kristus. Det ikke lenger jeg som lever, men Kristus lever I meg. Det livet jeg nå lever her I kroppen, lever jeg I tro på Guds sønn, han som elsket meg og ga seg selv for meg. Amen. Jesus, jeg bare takker deg, Herre. Takk at du her til stede. Takk, Jesus, for at du bare kommer med din ånd akkurat nå. Jeg ber om oppenbaringens ånd over ordet. Jeg ber om at du bare fyller meg opp nå og hjelper meg å dele dette ordet på en bra måte, Jesus, som du har gitt meg. Og jeg ber Hellige Ånd at du skal bare komme og berøre våre hjerter. Vi skal forstå det og ta imot det. Og jeg ber bare om at du fyller dette huset her, Jesus. Med din herlighet, med din nærvær, la oss kjenne ditt nærvær, Gud. La oss kjenne at du her midt iblant oss. Du så velkommen, Gud. Vi bare inviterer deg, Hellige Ånd, til å komme og fylle oss opp. Fyll meg opp, fyll alle som her. Kom og berør oss I dag, Jesus. Kom og helbred oss og møt oss. Tal til oss. Hjelp oss, Herre. Sett oss I frihet. Møt oss I dag. I Jesu navn. Amen. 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 Du vet at når vi tar imot Jesus, så skjer det veldig mye radikalt. Noen av oss har jo fått en radikal start fra første stund du sa ja til Jesus, så ble det natt og dag, og du merket det på alle planer I livet ditt. Mens andre av oss kanskje ikke merket det så veldig godt. Men om du følte det eller ikke, så skjedde det noe helt radikalt I åndeverdenen. Du gikk over fra mørket, fra en evig fortapelse uten håp, uten fremtid, til lyset, til en nå en evighet med Jesus. Du nå på seiersiden, og du har fått en helt ny identitet. Du nå Guds barn, en medarving med Jesus selv, og du faktisk har blitt vasket ren. Og din gamle syndenatur, den nå borte, ikke sant? Du nå fått en hellig ånd som pant inni deg. Hellig ånd lever inni deg, og han har forandret deg. Du har blitt helt annerledes. Du lever nå I lyset, og ikke mørket. Du har fremtid, du har håp, og du har en evighet I vente med din Gud. Og vi skal lese også noen vers fra Efeserbrevet, kapittel 2. Det blir noen vers vi må lese I dag, altså. Det synes jeg hører med når vi samles I Guds hus, vet du. Så må vi ha Bibel. Det viktig. Efeserne 2, og så 1. Ja. Det jo sånn at når vi har tatt imot Jesus, så lever vi ikke på samme måte som vi gjorde før. Mange av oss har jo noen har vært frelst hele livet, jeg har jo fått lov å oppleve det. Og noen har jo tatt imot Jesus senere. Men vi forandret mennesker nå, og nå skal vi bare lese disse versene jeg skal si noe mer. Også dere gjorde han levende, dere som var døde I deres overtredelser og synder, som dere en gang vandret I. Etter tidsånden I denne verden, etter fyrsten over luftens makt, den ånd som nå virksom I ulydighetens barn. Før levde også vi I disse menneskelige lystene, og vi gjorde slik lystene og tankene ville. Vi var av naturen verdens barn. Nei, vrede
verdens barn, står det, som de andre. Men Gud er rik på miskunn, og på grunn av sin store kjærlighet som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus, da vi var døde i overtredelsene. Av nåde er dere frelst. Han oppreiste oss sammen med ham og satte oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus, for at han i de kommende tidsalder kunne vise sin nådes ufattelige rikdom i godhet mot oss i Kristus Jesus. For av nåde er dere frelst ved troen. Det er ikke av dere selv. Det er en Guds gave, ikke av gjerninger, for at ingen skal rose seg. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud har gjort ferdig på forhånd, for at vi skulle vandre i dem. Amen. Amen. Så nå, dere, det har skjedd en stor forandring. Før, så står det at da levde vi slik som lystene og tankene ville. Men nå så har vi fått en ny natur inni oss, og nå skal vi vandre i ånden. Og vi skal lese litt mer, dere må tåle det. Galaterne 5, 16. I noen bibelstudier det her. Det er bra. Galaterne 5, 16, så står det. Men jeg sier dere, vandre i ånden. Da skal dere slett ikke fullføre det kjøttet begjærer. For kjøttet står imot ånden, og ånden imot kjøttet. Disse to står imot hverandre, for at dere ikke skal gjøre de ting dere vil. Men hvis dere blir ledet av ånden, da er dere ikke under loven. Og så står det, kjøttets gjerninger er åpenbare. Det skal vi liksom bare forstå, menes her. Ja. Det er helt åpenbare. De er ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløs utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser, partier, misunnelse, mord, drukkenskap, umoralsk festing og lignende gjerninger. Om disse gjerningene sier jeg dere nå på forhånd, som jeg også sa til dere tidligere, at de som lever slik skal ikke arve Guds rike. Men så står det, åndens frukt, det er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, sakkmodighet, selvtukt. Dette er ikke loven imot. De som tilhører Kristus har korsfestet kjøttet med alle dets lidenskaper og lyster. Hvis vi lever i ånden, la oss da vandre i ånden. La oss ikke trakte etter tom ære, så vi egger hverandre eller misunner hverandre. Amen. Så nå lever ikke vi som verdens barn lenger. Nei, vi har gått over til lyset, og nå skal vi vandre i ånden, i åndens gjerninger. Amen, og hvordan gjør vi det? Hvordan lever vi i ånden? Jo, det er at du tar daglige valg. Vet du at Gud har gitt deg en fri vilje? Og den viljen du har, den er så kraftfull. Du kan velge å bare leve i kjøttets gjerninger og gå den veien, eller du kan velge å leve i åndens frukter. Og det vil vokse. Gud skal jo la denne frukten vokse i deg når du tar valg med å følge ham, når du tar valg med å fylle deg med ham, når du tar valg med å stå djevelen imot. For i Bibelen så står det der at du kan stå djevelen imot, så vil han fly fra deg. Og selvfølgelig prøver den onde å lure oss og lokke og forføre og friste oss til å følge kjøttets gjerninger. Det er jo det han vil hele tiden. At vi skal gå der, at vi skal være misunnelige på hverandre, at vi skal lage stridigheter og begynne med all mulig slags urenheter og alt mulig. Men du kan velge med din egen fri vilje å stå dem imot. Og hvor mer du trener deg opp til det og stå dem imot, hvor mer vil du se at djevelen faktisk flyr fra deg. Han gjør det. Hvis du står djevelen imot, så vil han fly fra deg. Hold deg nær Gud, så vil Gud holde seg nær til deg, står det. Og vi skal korsfeste hele dette her. Kjødelighetene og alt dette her som kjøttet vil. Jeg har blitt korsfestet med Kristus. Det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus lever nå i meg. Amen. Og i dag så har jeg lyst til å legge hovedvekt på noe som åndens frukt. For åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, alt det som jeg leste. Og i dag har jeg lyst til å legge litt vekt på dette her med kjærlighet.
For det er jo sånn at jeg tror vi alle kristne, vi kan komme dit at vi lurer. Jeg tror alle mennesker generelt, om du er kristen eller ikke kristen, så lurer vi mennesker på en eller annen gang i livet vårt, det vil jeg tro. Hva er meningen med livet mitt? Hva vil Gud med livet mitt? Hva er Guds hensikt for meg? Hva er det egentlig han har kalt meg til? Og så er det jo sånn at vi alle mennesker, vi har jo et spesifikt kall som vi skal gjøre, liksom. Det har vi jo en tjeneste og liksom et eller annet som vi skal gjøre for Gud. Men så er det noe faktisk som er helt likt og identisk for alle mennesker som Gud har kalt oss til. Og som er det høyeste og nummer én som overgår faktisk alt annet enn det andre du skal gjøre. Det er liksom på nummer én lista av oss alle sammen. Og det skal jeg snakke om i dag. Og det gjelder jo da uansett hvor gammel du er, hva slags yrke du har, hva slags tjeneste du har, alder, diagnoser, erfaringer, om du er kvinne eller mann, uansett. Om du er lys eller mørk, tynn eller høy, du skjønner bildet her, det gjelder oss absolutt alle sammen. Og det står i Matteus 22, 37. Og da har jeg jo gitt allerede et lite hint om alle jeg. Og der står det, han sa til dem, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, hele din sjel og all din forstand. Dette er det største og første budet. Men et annet er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. Vet du hva? Jeg tror at mange ganger så blir vi så oppslukt i alt vi skal gjøre for Gud, og vi skal gjøre sånn, og vi skal arrangere sånn, og det er liksom så mye fokus på alt mulig annet enn det faktisk Gud har bedt oss om å gjøre. Og jeg tror at det er mange som bommer på målet her. Han har faktisk bedt oss om nummer én, at du skal elske Gud. Da skal du adlyde ham. Det betyr at du elsker ham framfor absolutt alt annet. Over kona og mannen din, over hjemmet ditt, over hjemplassen din, over familien din, barna dine, alt du eier og har, tjenesten din, over alt, så elsker du Gud. Det er nummer én. Hva enn han sier det, gjør det, du adlyder Gud. Og så står det at det er ett som er like stort. Du skal elske neste som deg selv. Og vi tenker jo det at når vi hører om budene, så tenker vi med en gang det er 10 bud. Vi må holde det 10 bud. Men vet du at i det nye testamentet så sa Gud noe? Jesus sa faktisk det at hele loven og profeten, altså alle budene, alle lover som har kommet til det gamle testamentet, han sier at det sammenfattes i det her. Det er liksom, det oppsummeres i dette verset, sa Jesus. Det er det alt det handler om. For hvis du elsker, så vil du ikke stjele, lyve, drepe, brenne, drive hor, alt det greiene her. Det er det egentlig budskapet var med alle de budene. Det var bare å elsk hverandre, eller sammen. Bare bry deg om andre, det er det han har sagt. Elsk meg og elsk de neste. Det er det hele budskapet og hele evangeliet handler om. Og så får vi det til å bli så komplisert, og det skal liksom handle om alt mulig annet enn faktisk det det egentlig Jesus sa det handler om. Det handler om evangeliet er jo at du er skapt for Gud. Du er skapt for fellesskap med Jesus, med din skaper. Det er derfor du er skapt på denne jorda. Det står det i Bibelen at du er skapt for ham, og av ham, og til ham. Det er derfor du er skapt. Framfor alle andre ting. Og så er Gud sånn at han har lyst til å velsigne deg. Så han har lyst til å velsigne deg med mann, kone, familie, og at du skal ha et godt liv, og du kan få en tjeneste og ha noe å gjøre, alt mulig der. Men framfor alle andre ting, så er du skapt for fellesskap med ham. Og hvis ikke du har det fellesskap med ham, så vil du aldri føle deg tilfredsstilt. For det er det du faktisk var skapt og ment for. At du skulle være med din skaper, høre fra hans hjerte, kjenne hans kjærlighet og herlighet. Og vet du at du kan få lov å oppleve det. Jeg har fått lov å erfare det. Jeg sa det til Gud, jeg vil erfare deg som en virkelig Gud. Jeg vil ikke bare høre deg og lese en andagsbok, komme på møte og ferdig med det. Nei, hvis du finnes Gud, da vil jeg kjenne deg. Jeg vil høre deg, jeg vil oppleve deg. Da vil jeg være din venn. Og vet du at Gud elsker sånne mennesker. Fordi at det er akkurat det han også vil. Hvis du lengter etter deg, så er det ikke noe annet han også lengter etter. Han vil at du skal bli beste venn med ham. Han vil sette deg fri. Han vil at du skal leve i nærhet med ham. Og det står det da i Kolosserne 1,16, står det, for i ham ble alle ting skapt. De som er i himmelene, de som er på jorden, både synlige og usynlige, enten det er troner eller herredømmer, myndigheter eller makter. Alle ting ble skapt ved ham. Og for ham.
Så Gud sier, elsk hverandre. Og dette vet vi, og det er ikke alltid så lett å praktisere. Jeg har lyst til å dele et vitnesbyrd med deg fra mitt liv. For at det, i den tiden jeg var syk, det var da jeg begynte å oppleve at Gud manifesterte seg. Jeg fikk se Jesus, jeg fikk oppleve veldig, veldig mye sterkt. Og jeg begynte å elske Jesus som aldri før, og da fikk jeg en sånn enorm kjærlighet for ham. For du blir ikke den samme etter at du får oppleve din skaper. Du blir bare ikke den samme. Og jeg fikk en sånn enorm kjærlighet til Jesus. Og jeg elsker han av hele mitt hjerte. Så står det faktisk noe veldig spennende, vet du, i Bibelen. Og Gud, han utfordret meg. At Gud så jo hjertet mitt. Jeg elsket Gud av hele mitt hjerte. Men jeg følte liksom i hjertet mitt at jeg hadde opplevd mange sår, mange skuffelser av mennesker, og det har vi alle sammen. Altså at det er umulig å gå gjennom dette livet og ikke bli såret eller skuffet, ikke sant? Og få oppleve vonde ting. Og det kan gjøre at man stenger hjertet sitt, og man blir litt sånn, nei, og ikke mennesker. Og jeg var litt sånn, jeg fant at Gud, ja, jeg elsker deg, Gud, av hele mitt hjerte. Men mennesker, det er slitsomt. Det er liksom, det er. Og Gud så det hjertet mitt, og han bestemte seg for at det her er ikke bra. Og det her må jeg si noe. Og derfor, for vet dere det, at å elske hverandre, det, mange tenker jo det, at hvis jeg skal elske noen, så betyr det at jeg må bare la meg misbruke, og bare smile og nikke og si fint, og bare, ja, jeg elsker deg, jeg elsker deg hele tiden. Det er jo ikke det. Da misforstår man. Altså, å elske, det er å si sannheten noen ganger. Altså, det er også å elske, å si nei. Det er faktisk noen ganger så er det å refse. Noen ganger er det å kaste ut det som ikke er bra. Det er også kjærlighet. Og du vet, nå har jo ikke jeg mine egne barn, men her sitter jeg som har det. Du er jo far, ikke sant? Du vet jo, men du elsker jo dine barn av hele hjertet. Men du må jo sette dem på plass. Du må jo kjefte på dem noen ganger. Du må jo straffe dem noen ganger for at de skal... Ja, ikke sant? For at det skal bli bra barn, eller voksne folk, eller hele sånn. Og det står faktisk i Bibelen nå at Gud utstryker hver eneste sønn han tar seg av, står det. Han tukter den han elsker. Og han er fullkommen kjærlighet. Og sånn er det at man skal ikke tenke at bare for at hvis jeg skal elske, da skal jeg bare tåle det misbruket her, for jeg skal elske denne her mannen, ikke sant? Jeg må bare bli misbrukt hele livet. Nei, det er ikke kjærlighet. Kjærlighet er å sette ned beina også i kjærlighet og si at dette her er ikke greit. Og vet du, sånn som jeg sier, at Gud også går refse oss iblant. I kjærlighet. Og det var det han måtte gjøre med meg. Så han bestemte seg for å refse meg litt i denne holdningen jeg hadde. Og nå står det jo i Bibelen, som jeg ikke finner verset akkurat nå, som var virkelig ikke bra. Men så står det at Gud sier at hvordan kan du si at du elsker Gud når du ikke elsker mennesker? For hvordan kan du elske en Gud du ikke har sett, men ikke den han har skapt? Ja, er det noen som husker noe ordlyd på den? Det står i 1. Johannes et eller annet sted. Så står det der. Så kanskje jeg finner det. Men, og jeg kjente det traff i hjertet mitt, og jeg bare... Ja, det er jo sant, men Gud, jeg elsker jo det hele mitt hjerte. Men Gud sier, hvordan kan du si det hvis du velger å hate mitt folk? Og jeg kjente meg så truffa. Og så begynner Gud å undervise meg at, Ellen, du må forandre holdninga di. Du må ta et valg. For åndens frukter, det er ikke hat. Nei. Det er ikke bitterhet og alt det der. Nei, det er at du velger å tilgi. Og velger å elske. På tross av. Og jeg kjente at jeg ble så utfordret. Og jeg kjente på Gud, ja, jeg elsker jo deg. Så hvis dette er viktig for deg, ok, men da skal det bli viktig for meg da. For sånn er det når du elsker noen, så vil du være dem til behag. Og da skjønte jeg jo at dette her i meg var ikke Gud behagelig. Altså, han likte ikke det. Og nå er det jo sånn, ikke sant, at vi er jo familie, dere. Er vi ikke? Vi er jo brødre og søstre. Gud er jo vår far. Og så er det jo sånn, dere, at nå er jo en, ikke jeg, gift, men de som er gift, de vet jo det. Nå er jo broren min, han har jo gifta seg for et år siden. Og jeg vet jo det, at nå har han gifta seg. Så gifta han seg med en herlig dame som heter Helene, og hun hadde ingen tantebarn. Men når hun en dag gifta seg med Glendrik, så plutselig hadde hun fått 5 tantebarn, ikke sant, på natta. Og alle kaller henne for tante, og skal ha bursdaggave og julegave, og vi skal feire jul sammen, og bursdaggave sammen, og nå har hun plutselig fått en hel familie.
Og sånn er det jo når du gifter deg, så gifter du deg ikke bare med den personen, men du gifter deg med hele sjukeslekta, gjør du ikke? Og du skal nå være med de alle år fremover. Og da må du ta et valg. Ja, for det er jo all slags folk i denne familien. Og det er med Guds familie også, det er all slags folk. Det er alle slags kulturer, det er alle slags meninger og personligheter. Står det først i Johannes 4:20? Det kan stemme. Hva står det? Det er sånn noen sier at jeg elsker Gud og likevel hater sin bror, så er han en løgner. For den som ikke elsker sin bror som han har sett, hvordan kan han elske Gud som han ikke har sett? Og dette er budet vi har fra ham, at den som elsker Gud skal også elske sin bror. Der var verset. Det var det verset Gud talte inn i midten. Ja, jeg sa det ikke akkurat helt perfekt, så hørte jeg noe. Men dere tok det. Anyway. Yes. Og hva sa jeg før dere kom med det verset da? Prate om familien. Familien, ja. Ja. Og sånn er det jo at nå er vi jo Guds familie, og vi har all slags familie. Og når du gifter deg inn i en familie, så må du ta det valg, for du vet at du skal være sammen med den familien. Du vet at du må dra på middagsbesøk, og det er julaftener, og det er alt dette her. Og det er ikke alle man kommer overens med. Er det sant? Ja, det er jo sant. I alle slags familier så er det sant. Det er ikke alle man kommer overens med. Men du velger å tolerere den personen der, ikke sant? Du velger å bare oppføre deg. Du velger forhåpentligvis det. Å være stille og ikke lage krangler hver eneste gang dere møtes, ikke sant? Så du velger, ok, jeg skal fortsatt gi deg bursdaggave og julegave, og du velger å elske det mennesket og heie på det, kanskje be for det, håper jeg, at folk gjør, ikke sant? Og liksom, du tenker at det er familie. Og sånn, jeg vet jo, det er bare min søskenflokk. Det er ikke alle stunder opp igjennom hvor vi har vært så nære. Og så er det andre stunder vi kanskje er litt mer nære, men vi har alltid gitt gaver til hverandre, vi har alltid vært glad i hverandre. Og sånn vil det være Guds familie også. Vi er en familie, en helt vanlig familie, som må lære å elske hverandre. Som må ta et valg av å elske hverandre. For det, Gud vil det. Han er pappaen vår, og han sier slutt å krangle. Ja, det er det han sier. Slutt å krangle. Han vil ha familie, han vil ha barn som oppfører seg akkurat som vi vil med våre familier. Slutt å krangle, for vi sitter jo og krangler hele tiden. Og det tror jeg Gud er mektig lei av, rett og slett. Skal vi ha litt barn som oppfører seg? Kan vi ikke bare elske hverandre? Si unnskyld, klemme hverandre, hjertelig, ikke sant? Sånn er det, for vi kommer alle til å bli fornærmet en eller annen gang av hverandre, og såret, sånn er det. Men vi må lære å tilgi, og ikke ta imot alle fornærmelser hele tiden. For det er et valg vi kan ta. Og det var det Gud sa til mitt liv, at Ellen, du må velge å elske. Du må velge å se på dette som en viktighet, for dette er viktig for meg. Dette er det hele evangeliet handler om. Elsk Gud, elsk din neste. Altså, det beskjeden vi har fått, det er ikke at du skal frelse 110 000 mennesker. Han har aldri sagt det. Det er ikke at alle vi mennesker har kalt å bli regnet bunker, liksom. Hvis du vet hvem han er, som har frelst millioner av mennesker. Nei. Eller alle også kalt til å helbrede syke og alt det. Nei, men det vi alle har, det er jeg kalt til å elske. Det er ditt nummer én. Og vet du at når du kommer til himmelen en dag, og du står framfor Gud, Guds trone, hva er det han skal dømme deg for? Det er ikke hvor stor tjeneste du hadde, hvor mange frelste du, hvor mange ble helbredet, hvor mange nådde du, hvor mange likes fikk du på den videoen, liksom. Nei, det er jo ikke sånn. Han går til å spørre, hvor mye lærte du å elske? Hvor mye elsket du mannen din, kona din, barna dine? Hvor mye elsket du mitt folk? Hvor mye elsket du brødrene og søstrene dine? Hvor mye elsket du meg? Hvor mye avlød du mitt ord? Det er det han vil dømme oss etter. For det står jo i Guds ord, hva kjærlighet er for noe. Vi kan jo det, 1. Korinther brev, sant? Så står det jo i kapittel 13. Det står, om jeg taler med menneskers eller englers tunger, men ikke har kjærlighet, da er jeg en lydende malm eller en klingende bjelle. Om jeg har profetisk gave og kjenner alle hemmeligheter og all kunnskap, om jeg har all tro så jeg kan flytte fjell, men ikke har kjærlighet, da er jeg ingenting. Og om jeg gir alt det jeg eier til mat for de fattige, om jeg gir mitt legeme til å brennes, men ikke har kjærlighet,
Da gagner det meg ingenting. Det står også nemlig at du kan vinne hele verden, du kan tape din egen kjær. Sånn er det, og Gud ser hjertet ditt. Du kan lure veldig mange mennesker. Mennesker er lett lurt, det. Og de kan se at ja, jeg har gitt så mye til de fattige, og de tenker at du er så full av kjærlighet, og du bryr deg så veldig mye, og jeg startet det, var det med, og jeg gir og gir, og jeg utgjør meg selv. Men Gud ser at kanskje det bare er for å vise seg frem. Det er bare for å få makt og innflytelse, og det er ingenting med kjærlighet å gjøre det helt tatt. Så Gud kan man ikke lure. Og Gud skal dømme oss etter kjærligheten, ikke etter hva du har gjort. Tenk på det. Men hvis du har gjort det i kjærlighet, så får du lønn for det. Så det er jo det. Og så står det videre. Kjærligheten er tålmodig. Den er velvillig. Kjærligheten misunner ikke. Kjærligheten skryter ikke. Den blåser seg ikke opp. Den gjør ikke noe usømmelig. Søker ikke sitt eget. Blir ikke bitter. Gjemmer ikke på det onde. Den gleder seg ikke over urett, men gleder seg ved sannhet. Den utholder alt, tror alt, håper alt og tåler alt. Kjærligheten faller aldri bort. Så jeg kjente at Gud utfordret meg, og så sa til meg at du må ta et valg. Du må velge å elske. Skal du liksom kunne hele tiden gjøre det? Jeg sa til Gud, bruk meg, vær. Bruk meg, se meg liksom. Send meg. Og da kan du sende meg eller bruke meg for noen ting hvis ikke jeg har kjærlighet i hjemmet mitt. Hvis jeg må tenke, ja Gud, jeg elsker deg, men mennesker, der er ikke så veldig mye tålmodighet med de, liksom. Og Gud måtte gjøre et verk i meg. Og vet du hva, det startet med et valg. Og det er sånn vi gjør med oss alle sammen. Man må si til Gud, hvis dette er viktig for deg, hvis det er dette det handler om, da vil jeg forandre meg. Da vil ikke jeg bare leve etter min egen vilje hele tiden, og hva jeg skjønte mitt føler. Det er jo det vi gjør ofte. Vi dømmer folk etter hva vi ser og hører hele tiden. Og vi bare tar ting ut fra hva vi sansene våre tar. Så hvis du sier noe stygt til meg, nei, da hater jeg deg, liksom. Da er ikke du noe å ta vare på. Og da, ikke sant? Og så bare reagerer vi utifra kjøttet vårt hele tiden. Og så sier jeg sånn at det skal vi korsfeste. Kjøttet vårt er ikke den som skal regjere lenger. Vi skal velge å elske, selv når det koster, selv om det liksom gir ikke mening, så skal vi velge å elske. Og velge å tilgi. Det er sånn vi skiller oss ut fra verden. Men akkurat nå så gjør vi en litt dårlig jobb på det rundt omkring i Guds kropp. Det er liksom, det er mye kjøtt rundt om verden, ikke sant? Vi reagerer bare utifra sansene våre hele tiden. Og der kjente jeg Gud utfordret meg. Og vet du hva? Jeg tok et valg den dagen, så sa jeg Gud, ok, er dette viktig for deg? Da vil jeg at du skal gjøre et verk i meg. Da vil jeg at du skal forandre min holdning, eller du skal forandre hjertet mitt. Og så vil jeg se det du ser. Gud, vis meg det du ser når du ser på mennesker. La meg kjenne den kjærligheten du ser og føler. Og vet du hva? Han svarte på den måten. Og han begynte å vise meg. Han begynte å vise meg på veldig mange forskjellige måter. Jeg begynte å få drømmer og syner om himmel, om helvete. Jeg begynte å virkelig se Guds hjerte. Jeg så Jesus på Golgata. Jeg begynte å se hans hjerte for mennesker. Jeg så han ble pint. Jeg så den enorme kampen han var igjennom. Og pinen for oss. Jeg så det, og jeg fikk se helvete. Hvor grusomt det er der. Jeg fikk forståelse av at det grusomme som er der, det som er på jorda, det kommer fra der. Og mennesker er bunnet av det, mennesker har blitt såret, mennesker har blitt skuffet, mennesker har opplevd traumer fra det stedet. Og det er derfor de oppfører seg som de gjør. Og så fikk jeg se himmelen, jeg fikk se Gud, hvordan han skapte mennesket perfekt, hva han skapte det til å være. Hvordan han egentlig ser på dem. Og jeg begynte å se mennesker som en skatteskiste, som hadde blitt tråkket på, og spyttet på, og mishandlet. Men det var fortsatt en skatteskiste der. Det var verdi. Det er så verdifullt. Jeg begynte å se mennesker på en helt annen måte. Jeg begynte å skjønne at ok, når mennesker er sinnet på meg og gjør meg vonde ting, så er det fordi at de bærer med seg ting. Og jeg må velge å vise dem Guds kjærlighet for at den kjærligheten kan sette dem i frihet. For at alt det som har kommet på den skattekista kan bli løst fra dem. Og det kan begynne å blomstre og kunne leve igjen. Og jeg begynte å se hvordan Gud ser på mennesker. Og jeg begynte å få sånn nød for mennesker, så mye at jeg husker jeg var i butikken
Og Guds nærvær og Guds nød kom så på meg. Jeg hadde nettopp sett et syn av helvete, og jeg kjente Gud. Jeg hadde bare lyst til å kaste meg på gulvet og skrike, Gud, frels deg! Jeg måtte ta meg sammen alt jeg hadde for å ikke gjøre det. Det var så sterkt. Og jeg fikk se Guds kjærlighet, og jeg husker jeg satt på Gardermoen, og Guds nærvær og kjærlighet bare kom som en rush gjennom meg, og jeg fikk se og kjenne hans enorme kjærlighet for hvert enkelt menneske som gikk forbi meg. Og jeg satt der bare, jeg måtte bare stå og stirre på folk, for jeg håper ikke folk så hva jeg gjorde, for jeg stod bare og stirret på alle. Bare. Og det alle var så fantastisk, alle, du bare skinta de, og alle var bare helt perfekt, og jeg bare, så nydelig skapeverk, og jeg bare kjente den kjærligheten, fulle hjertet mitt. Og Gud forandret hjertet mitt, og jeg har fått lov å oppleve det igjen og igjen. Jeg husker jeg var på Nille, det skjedde en gang, og jeg plutselig kom en sånn rush, og Gud åpnet øynene mine, og alle menneskene som gikk forbi, jeg bare, jeg husker hva jeg skulle gjøre av meg. Jeg ble helt satt ut. En overveldende kjærlighet. Og det her trenger vi, dere. Vi trenger å se det Gud ser. Men du må starte med en vilje fra deg. Du må starte med et valg fra din side. En lengsel og en bønn. Gud, han har lyst til å gi deg alt. Han har lyst til å vise deg hemmeligheter. Han har lyst til at du skal kjenne hans kraft og herlighet. Men han må se en lengsel i deg. Han må høre en bønnerop fra deg. Han må se at du er villig til å gå den veien. Har du lyst til å bli forandret? Har du lyst til å få hjertet sånn som Jesus har? Og det er min bønn hele tiden. Gud, vis meg det du ser. La meg få føle det du føler. La meg få være dine hender og føtter. La meg få lov å kjenne det du kjenner. La meg få vokse i kjærlighet daglig. For det er det hele handler om. Jeg har lyst til å vokse i det daglig. Og kunne elske mennesker mer og mer og mer daglig. For det er det det handler om. Vi skal bli kjent for den kjærligheten vi har til hverandre. Akkurat nå så er det ikke sånn. Det er ikke sånn at de ufrelste ser på de kristne og tenker, å, se sånn de elsker hverandre. Nei, det er jo, se hvor mye splittelse og krangler og mye tull der. Ja. Og der, vi har en veldig stor jobb foran oss i Guds rike, etter å leve i åndens frukter og ikke i kjøttets gjerninger og bare gå etter det vi selv føler og mener heller. Og vi må ta et valg. Når noen kommer og fornærmer deg og sier noe stygt, så har du et valg. Der må du tenke, hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg reagere på alt det jeg føler akkurat nå, ikke sant? Eller skal jeg velge å se det Gud ser? Hvorfor oppfører dette mennesket sånn det gjør? Kan jeg se at dette mennesket er såret, skuffet, har masse problemer, kanskje den har mye greier som trenger å bli fri fra? Kan jeg se bak det og velge å være tålmodig? Velge å lide urett? Det står faktisk det i Bibelen at noen ganger, så er det at kjærlighet er faktisk å velge på din side at du kan tåle og lide litt urett. Ja, det var urettferdig det som skjedde mot deg akkurat nå. Men tål det i kjærlighet for at den personen kan bli fri. Vis dem hva kjærlighet er for noe så den kan bli fri. I stedet for å agere ut hva du føler hele tiden. Velg å elske. Tåler dere noen bibelvers til? Da skal vi lese fra Lukas kapittel 6. Elsk deres fiender. Gjør vel imot dem som hater dere. Velsign dem som forbanner dere. Be for dem som taler ille om dere. Om noen slår deg på det ene kinnet, så vend også det andre til. Når en tar ytterkappen din fra deg, så nekt ham heller ikke kappen. Gi til hver den som ber deg, og krev ikke tilbake fra den som tar ifra deg det som er ditt. Og som dere vil at mennesket skal gjøre mot dere, slik skal dere gjøre mot dem. Om dere elsker dem som elsker dere, hva er det å takke dere for? Også syndere elsker jo dem som elsker dem. Om dere gjør vel imot dem som gjør vel imot dere, hva er det å takke dere for? Også syndere gjør det samme. Og om dere låner ut til dem som dere håper å få igjen av, hva er det å takke dere for? Også syndere låner ut til syndere for å få likt igjen. Men elsk dere fiender, gjør vel og lån bort uten å vente noen tilbake. Da skal deres lønn bli stor, og dere skal være den høyeste barn. For han er god mot de utakknemlige og onde. Vær barmhjertige, liksom også deres far er barmhjertig. Døm ikke, så skal dere ikke bli dømt. Fordøm ikke, så skal dere ikke bli fordømt. Ettergi, så skal dere bli ettergitt. Gi, så skal det bli gitt dere.
Et godt mål, stappet, dristet og overfylt skal bli gitt dere i fanget. For med det samme mål som dere har målt med, skal det måles igjen til dere. Og det gjelder jo med kjærlighet også. Ikke sant? Når vi er gode mot andre, så får vi jo gode tilbake. Som regel. Et godt menneske bærer fram det som godt er av hjertets gode forhold, og et ondt menneske bærer fram det som er ondt av sitt onde forhold. For det hjertet flyter over av, det taler hans munn. Og så står det her, vet du hva, dette synes jeg er veldig interessant. For det står her i denne peken som Jesus gir, i denne sammenhengen, så sier Jesus, men hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, men gjør ikke det jeg sier? Vær den som kommer til meg og hører mine ord og gjør etter dem. Hvem er han lik? Jeg vil vise dere. Han er lik en mann som bygde et hus, og som gravde dypt ned og la grunnmur på fjell. Da flommen kom, brøt strømmen imot huset, men greide ikke å rokke det, for det var godt bygd. Men den som hører og ikke gjør etter det, er lik en mann som bygde et hus på markene uten grunnmur. Strømmen brøt imot huset, og det falt straks sammen, og dette husets fall var stort. Vet du at Jesus har denne preken? Vi har hørt den preken om at vi bygger huset vårt på fjell. Mange ganger. Og vi tenker, selvfølgelig gjør vi det. Men gjør vi det? Hvor mange ganger har du lånt bort og ikke forventet noen tilbake? Hvor mange ganger har du gjort noe godt imot de som hater deg? Det er liksom, jeg liker sånne spørsmål. Jeg vet at dere får mye sånt for meg. Utfordrer litt, vet du. Jeg liker det. For jeg liker selv å bli utfordret. Jeg liker at det, ordet ikke skal bli bare at jeg blir en ordets hører, men jeg gjør ingenting av det. Jeg vil ikke komme på dommens dag framfor Gud, og så får jeg disse ordene. Hvorfor kalte du meg Herre, Herre gjennom hele livet? Men du har ikke gjort noe av det jeg har sagt. Jeg vil ikke være den. Jeg vil at Gud skal si til meg, gode og trofaste tjener, du har hørt og du har gjort det. Og det står jo i Guds ord at, tro uten gjerning, det er død tro. Og det betyr ikke det at du måtte gjøre mange gode gjerninger for å bli frelst. Nei, for det er gratis. Men når du har tatt imot Jesus, og du sier at du tror på Jesus, du har tatt imot den gaven helt gratis. Men hvis du da velger med din egen fri vilje og ikke gjøre noe av det som står i Bibelen, og du bryr deg ikke om det, jeg bryr meg ikke om å elske mennesker. Det er ikke så viktig for meg. Jeg bryr meg ikke om alt det som står her. Jeg synes ikke det er så viktig. Da er det død tro, sier Bibelen. Hva slags tro har du da hvis du sier at du tror på Gud, og du elsker han, og han er din Herre? Da må vi også gjøre det han sier. Og han sier, elsk meg, elsk mennesker. Det er det budet vi har fått. Amen. Amen. Og da må vi starte med et valg, dere, akkurat som jeg måtte. Jeg måtte bare omvende meg, rett og slett. Men jeg fant ut i hjertet mitt at, vet du hva, dette har ikke jeg tatt alvorlig. Dette har ikke jeg skjønt. Dette har ikke jeg brydd meg om. Og nå kommer Gud og sier det til meg. Og jeg kjenner i hjertet mitt at her har jeg noe å jobbe med. Og da måtte jeg omvende meg. Noen ganger må vi ta sånne valg og si til Gud, jeg omvender meg fra den holdningen jeg har hatt. At ikke jeg bryr meg om å vokse i kjærlighet og elske ditt folk. Jeg omvender meg for at ikke jeg tar dette seriøst. Og akkurat i dag så tar jeg et valg om at nå skal jeg velge å elske. Og Gud, du må hjelpe meg. Du må forandre hjertet mitt. Jeg ber deg, Gud, at du forandrer hjertet mitt. Ta vekk dette steinhjertet og fornærme og såre hjertet mitt. Og gi meg et mykt hjerte som kan se det du ser. Føle det du føler. Og vet du hva? Gud hører bønn. Han hører bønn. Og det er ikke noe mer han vil enn å vise deg det. Hvis du mener det av hele ditt hjerte. For kjærlighet, det ser ut som noe. Jeg har en venn, jeg vet ikke om noen har hørt om en som heter Victoria. Jeg føler at alle i Norge vet hvem Victoria er. Hun er jo fantastisk på sin måte, altså. Hun er et forbilde for meg. Jeg har henne og bor i Pauskøtte. Er det noen som har lært å elske, så er det den jenta der. Og jeg blir utfordret stadig med henne. Hvordan hun lærer meg, altså. Og hun er sånn, med en gang så er det sånn, nei, Elin, du sitter foran. Nei, du sitter der. Du tar den beste senga. Nei, du kan ta den. Og så alltid, altså helt umulig, så lenge hun er i nærheten, så får ikke, jeg får det beste alltid. Alltid får jeg det beste. Og jeg har ikke sjans, altså jeg nå krangler med henne, skal hun noen gang få den beste senga, ikke sant? Det går jo ikke, og det er, hun bare kommer meg for å kjøpe alltid. Og sånn gjør hun med alle, det er ikke bare meg, med alle mennesker her og sånn. Hun setter seg selv sist alltid. Det er liksom,
Hva kan jeg gjøre for å vise deg kjærlighet og heder og ære? Og hun er et så forbilde på det. Og hun spanderer, vet du, og hun er med og hele tiden. Hun vet ikke hva godt hun kan gjøre for folk, og jeg får så mange fotmassasjer, og har ikke... Jeg er så bortsett på henne. Ja, det er fint. Og jeg tenker at kjærlighet ser ut som noe i hverdagen. Og hun er et sånn klassisk bilde på det. Jeg tenker at det å akte andre høyere enn deg selv, det er å gi gjestene dine den beste senga i huset. Det er å tenke at når du skal gi til de fattige, så velger du å gi de beste klærne, ikke de som er slitte og hullete og som du ikke liker og ikke vil ha lenger. Nei, du velger å elske. Du velger å tenke at mennesker er som Jesus, for det står det i Bibelen at det du har gjort mot en av de minste, det har du gjort imot meg, sier Jesus. Så vi må tenke når vi har besøk at dette her er som Jesus. Hvordan vil jeg behandle Jesus? Uansett hvor mange problemer det mennesket har. Uansett hva det mennesket ser ut som. Mange diagnoser det mennesket har. Nei, vi behandler det mennesket med respekt og kjærlighet, som at det var Jesus selv som satt der. Vi gir dem det beste. Hvis du har to tallerkener og det er litt mer på den ene, ja, gi den som er mer til den gjesten ene. Det ser ut som noe i hverdagen. Du tenker på andre, du bryr deg om andre. Du vil andre vel, uansett hva de har gjort imot deg. Og sånn skal vi se at folk blir fri. Det er jo kjærligheten som drar mennesker til Jesus. Det er jo sånn de blir fri. Og det er sterkt å se. Og jeg ble utfordret på det i den perioden. Samme dager som Gud utfordret meg i hjertet mitt og sa, Elin, du må elske. Så gikk jeg forbi en romaner. Romener. Heter det romener? Romener. Som satt og tigget utenfor Rema 1000 der. Og jeg har bare gått forbi, og gått forbi, og gått forbi, og gått forbi. Og så, for jeg er redd, ikke sant? Jeg er redd for at det kan være fake, det kan være så mye, det kan være at det er en bakmann, det kan være hvem vet hva som skjer, ikke sant? Man vet ingenting, så jeg var redd. Så jeg gjorde ingenting, jeg gikk forbi, gikk forbi. Og i de dager utfordret Gud meg, så sa han, Elin, det mennesket er verdifullt for meg, uansett hva det mennesket gjør mot deg, om det er bakmann, om det er et svindel, uansett hva det er, så er det et menneske som er fanget, som trenger frihet, som trenger å kjenne meg, og som trenger min omsorg. Stopp for den personen, liksom. Og så gjorde jeg det, jeg stoppet for henne, og jeg tok henne inn i bilen min, og inviterte henne hjem i huset mitt, og fikk lov å dusje, jeg ga henne et måltid, og jeg ga henne noen av klærne mine, og jeg ble så utfordret, og Gud sitter og gir det beste du har, ikke det du. Ikke det du liksom har nederst i boka som ikke du vil bruke. Nei, gi det beste klærne dine. Ja, det er sær, altså. Jeg kjente at det var en utfordring. Men det var et verdifullt menneske i Guds øyne. Og jeg fikk lov å be for henne, og så fant jeg ut at hun trodde på Jesus. Hun var en tvillingsøster, og jeg ble kjent med dem. Vet du hva? De ble gode venner. De begynte å komme i menigheten. De hadde jo vennene sine også. Jeg fikk be for dem. De ble jo helt brede. De fikk lov å se Jesusfilm, og de ble så rørt. De hadde ikke liksom fått sett så mye. Og de kom jo, begynte å komme, og de ble gode venner, og jeg ble venn med dem, og hjalp dem. Jeg kjøpte en gammel campingvogn til dem, som de etter hvert flyttet inn i, vi sov i bilen. Og det var jo palass for dem. Og jeg lærte så mye av dem. Jeg lærte så mye av dem, hvordan jeg bare plutselig så at dette er et menneske, liksom, som har en ødelagt historie, som trenger Jesus og vennskap og kjærlighet, at noen bare smiler og gir en klem. Og jeg fikk lov å hjelpe dem over lengre tid, og til dags dato så har jeg bildet dem på veggen, fordi jeg har berørt mitt liv. Og jeg kjenner at vi må se mennesker. Vi må lære å elske og se. Amen. Amen. Jeg tror jeg skal gi meg deg. Takk, Jesus. Jesus, jeg bare ber om at dette ordet her skal virkelig gå inn i hjertet, Jesus. Herre, jeg bare ber om at du skal gjøre det til liv for deg, Jesus. Jeg ber om at du skal bare etterjage dem med disse ordene. Jeg ber om det, Gud. Jeg ber for meg selv også. At jeg ber her om at vi skal få vokse i kjærlighet, at vi skal bli lik deg, Gud. Det er det som er målet vårt, det er å bli lik deg. Og du er fullkommen kjærlighet. Du bryr deg. Du bryr deg om alle ting, Jesus. Jeg takker deg for det. For at du bryr deg om mennesker. Du har dødd for hver minste menneske, for alle sammen, uansett hvor ødelagt det er. Du har dødd fordi du vil ikke at noen skal gå fortatt. Og Jesus, jeg ber om at vi skal lære å elske og se mennesker sånn som du, Jesus. Hjelp oss, Herre.
Hjelp oss, Herre. Jeg bare ber om at i dag, Herre, så skal du bare tale til menneskers hjerte, Herre, at de skal omvende seg og søke deg, Jesus, og kalle på deg for mer kjærlighet. Jeg ber om det, Jesus. Jeg ber om det, Gud. Vi takker deg, Jesus. Takk at du er her og virker på oss med din ånd, Jesus. Takk, Jesus. Kina namashan tokoro namashan tari. Kina namashan tori. Nå kjenner jo ikke jeg alle som er her, og jeg har også filmer dette her som jeg kan legge hvis jeg blir fornøyd, så kan jeg det. Så legger jeg det ut på min YouTube-kanal, og da vet jeg jo ikke hvem som vil høre det. Så jeg har lyst til å gi en sjans til de som kanskje kjenner at de ikke har gitt livet sitt til Jesus. Også som har blitt utfordret av dette her budskapet her, som kjenner at du vil ta et standpunkt i dag, og du vil omvende deg fra et hardt hjerte hvis du kjenner at det traff deg, at du trenger å vokse på dette området. Så jeg har lyst til å gi deg den muligheten i dag til å gi respons til Jesus. Det er veldig fort sånn at vi tenker at vi bare gjør det når jeg kommer hjem, holdt på å si, men ondskap, altså. Da kommer det noe i veien. Det er liksom, gjør det nå. Gjør det når du kjenner Gud trykke på hjertet ditt nå, når du kjenner at det kaller. Og hvis du ikke har tatt det standpunktet med å kunne ta et standpunkt for å gi livet ditt til Jesus, så har du den muligheten nå. Så si til Jesus at fra og med i dag så vil jeg tilhøre deg. Jeg vil ha deg som min Herre i mitt liv. Jeg tror på deg, Gud. Og i Bibelen så står det at om du tror i ditt hjerte, du bekjenner med din munn, så skal du bli frelst. Og da må vi legge vekk det gamle livet, så begynner vi et nytt liv med å følge Jesus sine veier. Og han står her med åpne armer for alle i dag. Om du vil omvende deg, hvis du trenger å dedikere livet ditt på nytt for Jesus, om du trenger å omvende deg på det jeg snakket om i dag, om du trenger å gi ditt liv til Jesus og bli frelst, så har du den muligheten i dag. Jeg tror vi skal bare gjøre sånn at du kan få lov å rekke opp din hånd til Jesus. Og bare si at Jesus, det gjelder meg. Jeg vil bli frelst, jeg vil omvende meg. Jeg trenger å dedikere mitt liv på nytt til deg, Jesus. Skal du få lov å gjøre det? Kanskje du kan bare komme opp putte deg, og så kan du bare stille litt sånn i bakgrunnen og sånn. Og så gjør vi det. Så rekk opp din hånd hvis du bekjenner for Jesus. Da kan du bare vise for Jesus at her er jeg, Gud. Jeg tar den beslutningen i dag. Jeg bekjenner at jeg trenger å omvende meg. Jeg trenger å bli frelst. Jeg trenger å jobbe med dette, Gud. Og så kan du også komme frem til forbønn. Jeg vil være med og be for mennesker. Så hvis du har lyst til å bli bedt for, så er jeg her for det også. Hvis det er til helbredelse eller hva som helst du trenger, så har du lyst til å be med noen, så er jeg her for det også. Takk, Jesus. Og så skal jeg dele et budskap med dere. Du kan bare spille litt sånn, ja, og så skal jeg dele det budskapet. Når jeg satt og forberedte meg til møte, så bare kom det et budskap fra Gud, som profetisk budskap, til menigheten og til dere som er her. Og Gud kjenner dere. Jeg vet ikke hva dere gjør, jeg vet ingenting, så jeg skal bare dele det med frimodighet. Og så har jeg tro på at det vil treffe de som det gjelder, da. Så skal jeg bare lese det. Sannelig, det er en fremtid for deg, og ditt håp skal ikke bli til intet. Du er bundet av løfter til meg, og jeg vil gi deg mat i den rette tid. Stol på meg av hele ditt hjerte, og sett ikke din lit til din egen forstand. Du vil aldri kunne se hele bildet for ditt liv som jeg gjør. Inviter meg inn i alle dine veier, og jeg vil lede deg på de rette stier for ditt liv. Jeg vil rettlede deg. Jeg er med deg. Ta min hånd og stol på meg. Veien min vil føre deg på stier du ikke hadde tenkt. I nye sesonger og steder du ikke så for deg. Jeg vil at du skal stole på at jeg leder deg på de rette veier selv, når det noen ganger går saktere enn du selv ønsker. Jeg har en plan, og jeg ser hele ditt liv. Adlyd meg, og ta min hånd, og la meg lede deg. Du er trygg i min hånd, og jeg har en plan. Din rettferdige sti
er som det strålende lys, som skinner klarere og klarere til høylys dag. Jeg, Herren, velsigner en rettferdige. Som et skjold omslutter jeg ham med favør. Jeg er den Gud som ser alle ting. Alt er nakent og bart for meg. Jeg vil lønne deg som har levd et liv for meg. Jeg er trofast, og min lønn er med meg. Jeg gjør godt mot de gode, og mot den som er oppriktig av hjerte. Jeg ser deg som ber og gjør godt, og ingenting går meg forbi. Den som alltid går gråtende ut og bærer sitt kornbånd for å så, skal sannelig komme tilbake med jubel og bære sine kornbånd. I den rette tid skal du høste, bare du ikke mister motet. Sett deres håp til meg, Herren, for hos meg er det trofast kjærlighet, og rikelig forløsning er hos meg. Har jeg ikke utfridd deg igjen og igjen? Har jeg ikke vist min trofasthet i ditt liv? Jeg vil igjen vise deg min storhet og makt. Jeg vil igjen svare deg. Du er ikke glemt av meg. Jeg er sannhet, og jeg kan ikke lyve. Jeg er den Gud som ser deg. Jeg er den levende og den allmektige. Den ene sanne Gud, skaperen av alle ting. Jeg har skapt deg for meg selv, og jeg er en nidkjær Gud. Jeg lengter etter tid med deg. Jeg dagdrømmer om deg. Du er min dyrebare skatt som jeg elsker inderlig. Jeg elsker den tiden vi har sammen. Den er dyrebar for meg. Du er sannelig sett og hørt og elsket av meg, sier Herren. Sannelig, det er en fremtid for deg, og ditt håp skal ikke bli til intet. Amen.